Ut her i Boa Kjøddersne, her var omreppig av Jekvann Niklasen vann godmerke i compound for menn, men han ble ett stig for Stotter. Du tog jeg lukket 12 stig inn i det, Egan. Var det en øyelig spennende dag her? Det var ikke kjempelig. Det var ikke bare enda. Men ikke noe så spennende lukket, så helt det. Men klarar man å holde at la tankene purast vekk fra at du kappast godlig ved en annan, og da 9 og 6 og 3 pilar etter? Tankene nok så nærvid, men det forstår jeg ikke, altså. Ikke alltid. Det har alltid ikke forstår med det, så godt. Da det stender det, og det et sted måned, hoksa man så ikke sinter etter om hva man kanskje kunne gjøre øvelse det ene gjør? Det en driver, han var ikke kjellig over, men det også det. Og i det, nå rakte jeg enda av nøren på ille, som ble en nødgjør. Så jeg ikke gjør det, så er det verre. Det er stig. Men det ikke alltid det, det helt sikkert at det et sted måned. Det kan godt være til at han har 2 sted, eller jeg har 1 sted, tror jeg. Så det blir egentlig endelig opptellingen. Så her skal en fin telling til, og en damer kommer vi så innom. Det det alltid.